Hallo og velkommen tilbake. Må se her, bare fikse volumen mitt litt. Sånn. Nå har dere med noe like bra, håper jeg. I alle fall. I dag tenkte jeg faktisk å spille mye mer Skyrim. Jeg håper dere likte det for episodeene. Det tok meg god tid å lage disse to, de andre episodeene. Og derfor satser jeg på at dere abonnerer mest mulig på kanalen og like videoene, og kommenter gjerne noe fint, noe kjekt, noe inspirerende, sånn at det blir sikkert. Det synes jeg er ganske koseligt, og det vet jeg at dere hadde likt ganske godt, om du hadde fått noen skikkelig fine kommentarer. Så skal vi se. Settings, audio. Nå kan jeg ha audioen min litt høyere. Sorry altså. Jeg er nøys, akkurat. Så. Nei. Fuck. Nei. Ja. Jeg satser på at dette skal gå fint. Gud. Gud, han så meg da. Nei. Jeg setter fart da. Helsike. For å være ærlig, det der er ikke kjekk å få etter seg, for å si det sånn. Nei, men sier så mange vakter her. Får jeg treffe? Høkken! Å nei! Gud, jeg skal bare mokke på det her litt, jeg. Det er sånn gult, det er sånn kjekt, mener jeg. Ai. Der er han, og sitter jeg der nå. Savage, altså det er svært, han har et skummelt navn. Helvete. Nei, kommer ikke. Så jeg er for så vidt safe her da, men altså. Nå da, jeg kan vente. Jeg skal bare sitte her og vente. Åtta timer. Vente vel til 8, halv 9 da, halv 8. Ish. Halv 8. Hva faen er dette da?
We're here to teach you a lesson. This'll teach you to mine. What? Oh shit då. I'll rip your heart out. Vad då? Skummel da. Det er litt kjekt da, springer fra dem. Altså, dette ble en kaotisk video. Altså, Tuggs, hva for faen var det etter meg? Hvordan kan han ha så galt det kommer etter meg da? Det ble sikkert... Det var vel en duel, eller? Someday we'll get to know each other better. I mostly deal with petty thievery and drunken brawls. Been too long since you've had a good man. Hold on. Spring! Åh nei! Spring, faen! Vet du, det er faen gale. Åh, nei. Han vil til meg da, for å si det sånn. Åh, hekken. Altså, det er litt skummelt å tenke på det der, skal jeg... Åh, gud, det er som dreper han nå. Oi. Han reiser seg opp igjen. Han øver det efter da. Hva så er du? Åh, helvete! Åh, nei! Åh, sann! Åh, nei! Nei! Det skulle være save her, ikke? Og så skal jeg ta inn i inventoren min, og så skal jeg bare... Dødde den, eller? Eller i hvert fall den ene. Jeg har ikke sjanse å dra den med meg, da. Hvor døde den andre, da? Sikkert nede i sjøen. Nei, ikke der. Ikke der i hvert fall.
Gotcha. Hvordan er det da? Nå leter vi videre i da. Varelver er ganske kjekke og så luta. Vi finner ganske tøffe ting i de. Altså, jeg sa til meg selv at jeg skulle ikke drepe noen hvis det hadde sånne viktige navn på seg. Så enten kunne vore noe... Hadde noe viktig, noe, så hadde det kanskje en quest til noen å si. Dette her er sikkert en av disse som du ikke må drepe. Eller som du ikke bør drepe, for da får du en quest. Vi luter den en gang, så ser vi ikke, så skal vi gjøre den over. Der er varvelven. Horses, all day long. That one with the saddle? How much are you offering? Wagon. Then off with you. I've got better things to do. I'll walk. Farewell. Farewell. If the guards would listen to Viola, they'd have caught the butcher by now. Men varer du henge på meg, da? Ugh. I'll need to bathe thoroughly. Get this stench off me. Du ska lämpa bägge två över. Nu måste jag ta allt av dig först. Tänkte jag. Men kläderna hans var ju på sig där. Ja, jag är glad för det i alla fall. Oh, ja. Han har vært i livet der, så han har ikke vært mye i livet lenger nå da, for han har truffet steinen ut, eller isen. Det er jo stein her. To serve God with you. Han lagt heldigvis ned i vettene. Nei, denne episoden her ble bare mer en kaotisk video. Det er en episode der jeg bare går og rydder opp ut hva faen det var og hva den har gjort. Men altså, jeg tror jeg har litt i det selv da. Vänligt att tänka på då. Här ligger väl en död varelv då.
Kanske hon dör var det bara låg där. Aj, aj, aj. Ute, nej. Det var dumt. Jag lägger den inte vänga fan. Det är nog så empty så här där tomma så här. Men kus kan han dräpt dig? Det här var en ulv en gång i tiden. Varulv. Det är drept i geit. Åh, så fint. Det finns en natur i spillet her. Og det er Imperials. Business. Be on your way. Se vad det är stråklockta. Men jag ska ge något för han här. Ge på räddan eller? Då får jag ju bounty på sån platser. Så vill jag bounty. Det vill jag i alla fall inte göra. I work at the mill, chop trees, carry logs, saw lumber. Hvor faen er det han vil ikke skal gå? Det finner vi ut.